Hallo og velkommen til Folkemusikkpodden. I dag så vi inne fra stua åt Sigrid Susen, fellesspiller, tradisjonsbærer. Hei på deg. Hei på deg. Velkommen hit. Jo, takk. Veldig hyggelig. Men vi ikke alene her. Nei. Vi har med oss danser, tradisjonsbærer, trysling, Inga Myhr. Hei. Velkommen. Takk. Velkommen. Trivelig. Jeg faktisk hardt trysling selv. Så jeg vet hvordan du har det. Neida. Og full disclaimer, vi faktisk også søskenbarn. Det stemmer. Så vi rydda det til veggen. Men i dag så skal vi prate om noe som jeg kan veldig lite om, men ganske interessert i. Og det tenker jeg et bra utgangspunkt. Og det da altså dans det skal dreie seg om. Folkedans. Og jeg ble litt inspirert når vi var og pratet med Olav Sæta for et par uker siden, Sigrid. Vi var liksom inne på det, liksom de lange linjene i folkemusikken, da, i Engerdalen spesifikt. Og da ble jeg litt nysgjerrig på om jeg kan prate om dansen på samme måten. Hvilken plass har den hatt i samfunnet her før, og hen er folkedansen i dag, liksom? Og så jeg også interessert til å høre om deres forhold til dans og musikk, og hvordan dere mener det påvirker hverandre. Men for å liksom begynne med mitt perspektiv først, da, så som dere vet, så har jeg jo drevet en del med folkemusikk de senere årene. Og for meg så begynte det med irsk musikk, og så ble jeg etterhvert mer og mer interessert i norsk folkemusikk. Og så ble jeg jo tidlig oppmerksom på at den musikken jeg spiller er jo dansemusikk, eller altså i alle fall musikk som har oppstått i et nært forhold til dans. Vi spiller en rundom, eller en halling, eller en reel, eller en jig, for en saks skyld. Men når jeg ser på liksom min egen erfaring med musikken, da, så har jeg jo aldri danset et steg i hele mitt liv. Og jeg har knapt nok spilt musikk til andre som danser. Så jeg føler på en måte at jeg går glipp, at et eller annet her jeg ikke helt har fått med meg enda. Men vi kan komme til den liksom, mine dannelseshøl litt senere i programmet. Ja. Men bare for å begynne med arbeidet som dere driver med, da. Inga, du er jo her nå, så vidt jeg vet, fordi du har sikkert jobbet med et prosjekt, en forestilling, ja, det stemmer. Som skal spilles på Riksscenen. Mm. Kan vi fortelle litt om den? Ja, det er det begynte egentlig med at både jeg og Sigrid har jobbet mye med tradisjonsmateriale for å trysle Engerdalen på hver sin måte. Jeg har jobbet veldig mye med dansen gjennom mine studier, og Sigrid har jobbet med spillet. Og så synes jo vi begge to at dette har jo det har jo en sammenheng, det henger jo ihop, så da ville vi finne ut om mer liksom, om vi har gått glipp av, om mer vi kan få uttur det arbeidet vi har gjort når vi gjør det i lag, og sette det sammen, musikken og dansen, og se det som det da påvirker innan det vi har gjort før, og få liksom, ny kunnskap og ny inspirasjon gjennom det. Så det var jo der det begynte. Og så har vi jobbet litt med det, med arkiv og med vår egen musikk og dans, begge to sammen. Og så fant vi ut at vi hadde lyst til å søke på noen midler til danseprosjekt på Riksscena. Fordi vi har lyst til å lage en nerdeforestilling. Og se etter om det går an å lage en forestilling om dette, da. Om det, ja, om det vi driver med. Dere jobber mye med arkivmateriale i den sammenhengen her, skjønt? Mm. Ja. Det er jo det vi har begge to jobbet mye med gjennom studier. Jeg har jobbet med lyd og Inga med film. Mm. Så det å begynne, som Inga sa nå, å koble det sammen, sitte sammen og se på film til dansere, mm. og sitte sammen og høre på spillmann som spiller, og så liksom, ja, teste ut dansen og musikken på de tingene, da. Mm. Det har vært veldig givende for meg. Jeg har liksom, ja, bygd kunnskap enda mer, da, ja. Rundt det arkiv. For dere har jo begge en sånn litt lignende posisjon, kanskje. Altså at, sikkert du er jo sånn ganske alene i din generasjon, egentlig, om å være sånn folkemusiker og tradisjonsmusiker i Engerdalen. Mm.
Og du er vel også egentlig ganske alene om å drive med folkedans i Trysil? Så, i min aldersgruppe. I din aldersgruppe, ja. Så hvordan føles det egentlig? Er det følelse som et ansvar, eller? Ja, det gjør det. Ledende spørsmål. Men det føles jo, ja. Eller det kan vi jo velge litt da, hvordan vi har lyst til å ta det på en måte. Men jeg føler på et ansvar og liksom et ønske om å være med og liksom bidra til at engasjementet for folkedansen vår eller videre da, og at jeg kan være med å bidra til det. Det føler jeg et ansvar på, og en liksom, motivasjon for å gjøre. Fordi jeg synes at for meg så er det veldig viktig, og jeg har trua på at det er viktig for dem som kommer etter meg også. Og tenker du da på engasjement lokalt i Trysil, på en måte, eller i som hele landet? Begge deler. Jeg er jo veldig liksom veldig glad i rundommen, som er vår dans her. Og det er jo mitt språk, på en måte, innenfor dansefeltet. Er jo liksom, rundommen er jo mitt hovedspråk, på en måte. Sånn at jeg har jo veldig hjerte for den, og brenner veldig for det. Så det å ha den lokalt, er jo, synes jeg, er viktig og interessant. Men jeg synes også det er kjekt å liksom spre den gleda ut til andre i landet, og sånn folkedans liksom. Som ett har jeg jo, brenner jeg jo for liksom, på landsbasis også da. Jeg bor jo ikke her heller, slik som Sigrid bor i Engdalen. Jeg bor jo i Bergen, sånn at jeg har ikke den samme liksom, muligheten til å jobbe helt lokalt akkurat nå da. Men jeg brenner jo veldig for prosjektene her allikevel, og bidrar dit jeg kan med dans i Trysil-Engdalen da. Det blir spennende å se prosjektet deres når det er klart. Når kan vi forvente det på en scene? Det planen nå er at det skal vises på Riksscena neste år, i løpet av 2022. Men vi jobber jo frem mot en sånn prøvehelg i september da. Så vi, det er et prosjekt som vi får jobbe lenge med. Det er jo ikke alltid man... Det er luksus. Ja, det er jo det, egentlig, å få jobbe med det, bearbeide det over så lang tid. Men selve forestillingen, slik den ser ut nå, da, så er det jeg og Inga som aktører som skal være på scenen, og så plukke med oss arkivmateriale og ta dem med opp på scenen. Så det er oss to som er levende, og så har vi noen døde aktører på den scenen. Kult. Vi tror det. Fortid og nåtid i samspill. Men Sigrid, du er jo først og fremst fellespiller og musiker. Men på hvilken måte har liksom dansen vært en del til din liksom, utøvelse og tradisjon? Altså, det er egentlig hørt veldig sammen hele veien for meg, helt fra jeg fikk begynne å være med spillmannslaget og spille. For da var det liksom en time med spillmannslaget først, og så var det å spille til leikaringen resten av kvelden. Så det var liksom en naturlig liksom, steg videre etter at den ble litt eldre og kunne få være med på det. Og da jeg fikk være med å spille til leikaringen, så fikk jeg også muligheten til å liksom slenge meg med og prøve å danse. Så jeg har også fått lære liksom mine, lære å danse til leikaringen da, gjennom å bare gi meg med. Ikke egentlig noen kurs, bare liksom gamle måten prøve. Liksom. Ja, egentlig. Så det har jeg hele tiden hørt veldig mye sammen. Og jeg er veldig, veldig glad i å danse. Så det er liksom, Det er lek for meg. Det er liksom noe jeg gjør bare for gøy. Nå skal jeg prøve meg på en fremstilling her, så får dere fortelle meg om det er riktig eller ikke. Oi. Fordi det var jo noe jeg liksom tenkte på når vi var og pratet med Olav, at folkemusikken, hvis vi prøver å prate om Trysil Engdalen, som vi på en måte kjenner best alle sammen, at folkemusikken i for eksempel Trysil Engdalen, hvis vi går 100-200 år til henne, hadde på en måte en tydelig plass i samfunnet. Det var musikken som ble spilt i bryllup og festlige lag, og da ble det danset til den musikken. Det var liksom et allemannseie i kulturen, selv om de sikkert ikke tenkte på det på den måten. Og så får vi på en måte, nå prater jeg fortsatt om musikken, men for så vidt og dansen, så får vi
etter hvert konkurranse for andre typer musikk. Vi får gammel dans og ny dans, og etter krigen så kommer det jo pop og rock'n'roll og sånne fæle greier. Og så blir folkemusikken og folkedansen en sjanger på like linje med mange andre sjangere. Det blir ikke liksom lenger musikken i samfunnet, det er en type musikalsk og dansemessig uttrykk. Og da organiserer folk seg mer sånn i interessegrupper, da, spillmannslag og leikaringer, der man kan liksom dyrke sin interesse og finne andre likesinnede. Men da mest for gøy, da. Og så mener jeg å kunne se at liksom de siste sånn 20 årene kanskje, så spesielt blant yngre utøvere til folkemusikk og folkedans, så har vi et større fokus på det med å være en profesjonell utøver og mer liksom konsertvirksomhet og ja, mange som har tatt utdannelse og kanskje ikke like stor oppslutning om det tradisjonelle liksom, spillmannslaget blant den, og danseringen blant den yngre generasjonen. Det er sånn det ser ut for meg. Mm. Sånn, hva vil dere si om den analysen? Ja, det stemmer jo veldig mye det. Hvis vi skal se på Engelhardt og Trysil, så er jo ikke noe tvil om at det stemmer. Mm. Det er jo det er stort sett spesielt interesserte som driver med det, selv om det ikke er noen som prøver å gjøre det som en levevei, så er det, skjer det som regel i grupper eller på stevner eller tilstelninger der en driver med det. Og så er det alltid liksom et fokus på at vi må få flere til å oppdage, flere må få lære, vi må liksom bygge. Det virker som det er et ønske om det i miljøet, liksom å spre kunnskap og spre den kulturen ut til flere. Ja, det er det klart. Og så tror jeg jo mye av det å handle liksom om, som du sa, da, at det handler om å liksom spre den gleda som vi har. Mm. At det er liksom en følelse som vi får til å drive og danse og spille, som vi på en måte ønsker at flere skal få oppleve. Da. Ja. Altså, det handler om det også, selv om det selvsagt også for oss handler liksom om å ta vare på og føre videre. Mm. Men, det er gøy også. Ja, men det er jo det. Og det er jo den følelsen vi vil at folk skal oppdage. Det er jo ikke liksom, vi skal ikke, ja. Og selv om det er mange som liksom, eller om man skal si at det profesjonaliseres, eller blir liksom noen som velger det som sin levevei, så er det jo fortsatt dem som gjør det på dansefester, som danser, altså om det er på kappleker på kvelden eller andre plasser, så er det jo fortsatt en sånn sosial ting som vi gjør for gøy. Det er jo ikke, det har jo ikke dødd ut, liksom. Nei, det har det ikke. Nei. Og tenker jeg at det er jo positivt da, at det finnes mulighet for å kunne profesjonalisere og utdanne. At vi kan på en måte sånn sett gjøre det liksom aktuelt på en ny måte, da, og få det liksom opp og frem på en annen måte enn tidligere. Mm. Og selv før så har det jo vært storspillmenn som på en måte løftes opp og kan rese på turné. Og, altså, du har jo liksom Millagutten Ole Bull på en måte. Altså, du har jo hatt det før også, men nå er det liksom en utdanningsvei, da, og den er jo sterkere for musikere enn for dansere. Ja. Hva er grunnen til det, tror du? Det vet ikke, men det er vel litt slik at det har liksom vært lenge, kanskje da, en sånn tanke om at dansen er liksom allemanns eie, og det driver alle med, mens musikken er liksom dem som trakterer instrument, som driver med det. Mm. At liksom dans og sang kanskje var på en måte slik alle drev med, og så har liksom musikerne vært litt opphøya. Ja, så det er ideen om at folkedans skal foregå på en scene, er på sitt litt lengre inne enn folkemusikk, kanskje? Ja, kanskje. At det er litt slik. Jeg tror i hvert fall når jeg var ny i folkemusikkmiljøet, tenkte litt sånn. Ja. Det var helt naturlig for meg å tenke at en felespiller skal sitte og spille slåtter på en scene og folk skal høre på, men at det skulle danses folkedans på en scene og jeg skulle sitte og se på det, kanskje jeg synes det var litt ikke rart, men litt annerledes kanskje, jeg vet ikke. Ja, så gjøres det jo ikke så mye heller. Nei, det er sikkert det, at jeg ikke var vant til å se det. Ja, så det er jo litt slik, men nå, altså det har jo vært sånn med tanke på utdanning da, så har det jo vært det litt i dansa, men det har vært mye sånn som går liksom på, hva skal jeg si, sånn forskning eller teori og slike ting. Og så var vi ett kull som har gått utøvende folkedans på universitet da, eller på NTNU Ole Bull Akademiet, og vi var jo ferdig i 2012, ja. Så det er jo ganske lenge siden. Og så blir det et nytt studie forhåpentligvis da, til neste år. Så det er jo 10 år etterpå at det kommer
forhåpentligvis et nytt kull i Rauland. Så det har jo, ja, det er en lang vei å gå slik sett da, for sånn profesjonalisering, sånn, eller utdanningsmessig. Ja. Så er det jo alltid både positive og negative sider ved det. Ja. Det er profesjonalisering? Ja, det er jo med å løfte noe, kanskje opp, gi det høyere status når, det, når du kan ta en utdanning innen et felt. Mm. Samtidig så, så vet ikke jeg, men kan kanskje stå i fare for å liksom da fjerne seg litt fra den der amatør og alle manns eie aspekter ved det. Liksom, at, vet ikke, kan, nå, er, ja, nå spør jeg kanskje mer. Kan det være at den står i fare for å for å gjøre det litt sånn mer utilgjengelig for åken som helst. Folk flest. Ja, men for åken som helst, liksom. Mm. Og bare, bare danse. Ja. Bare spille. Jeg vet ikke, men... Ja, det er jo kanskje en litt sånn trend generelt i samfunnet, at ting blir mer og mer sånn spesialisert. Det, jeg har det kanskje litt med å sånn forskjønne fortida på enkelte områder, da, men det med sang, jeg liksom føler sånn at folk sang mer... Før liksom, for gøy, og i sånn sosiale lag, og hadde mindre sånn prestasjonsangst på det. Da. Mm. Mens i dag er sang noe som folk, flinke folk gjør på en scene. Liksom. Mm. Kanskje er, dans, er det litt sånn med dans, og jeg vet ikke om utviklingen har gått litt sånn. Vi ser på, skal vi danse med folk som er flinke til å danse, men tenker kanskje ikke at vi kan danse selv. I hvert fall ikke pardans. Nej, för det är ju lite skillnad på liksom pardans och annan dans eller så. Det är ju mycket som är dans som på något sätt man driver med. Alltså det är ju många som dansar i dag. Det är sånt det är ju mycket dans i bland dagens ungdom liksom. Det är bara att scrolla på TikTok där så är det den ena dansen efter den andra liksom. Ja ja, alltså på skolan dansar ju eleverna hela tiden liksom i friminut och i timer och alltså sån där de kan liksom. Så det är ju inte det att de inte dansar, men de dansar ju samman i par. Nej, det är kanske pardansen som är lite kommer litt sånn i skyggen, kanskje. Eller ikke er liksom så vanlig i dagens samfunnet. Mm. Så jeg danser jo ikke noe særlig selv, men de gangene jeg er liksom med i sånn folkemusikk festlig lag, da, og det danses, så tenker jeg at det ser jo artig ut, liksom. Det morsomste jeg vet. Det, det er jo helt ega kjensle, synes jeg, det der med å kunne på en måte danse sammen med en annen eller to andre, eller ja, også i lag med musikken. Den der samspillet mellom musikk og dans er jo bare helt magisk. Den, liksom, det skjer. Interaksjonen, og den, det blir jo en samtale liksom, som skjer der og da, og du kan ja, at, ja, agere på musikken, og musikeren kan på en måte agere på deg. Det er, liksom, ja, det går begge veier. Liksom. Det går begge veier, ja. Det blir en samtale liksom, mellom musikk og dans, da, og det er helt fantastisk. Både å spille til dans og å danse, synes jeg. Det er veldig artig. En helt egen greie. Ja, det er det. Jeg er helt enig med deg. Det, og det, hører, det er liksom gjensidig, de hører sammen. Selv om vi nå har pratet liksom mye om at, det, ja, at en spiller og kan spille det på scenen og danse på scenen, men liksom akkurat det, at det gjøres i lag på fest, da er det liksom ett. Ja, det, det gjøres ikke for noen publikum, liksom. Det gjøres bare for dem som danser og spiller. Liksom. Og det er jo den... Det er jo det vi vil at folk skal oppdage og ha lyst til å være med på. Altså, tenker jeg da, det er jo det som er liksom essensen for meg i hvert fall, den, den sosiale biten i det. Selv om jo jeg bruker det som et språk på scenen, men ja. Nå er det det som er hovedprosjektet vårt, at vi skal lage en forestilling. Løfte det opp og gjøre det utilgjengelig. Utilgjengelig. Nei. Men, nei, det skal vi ikke. Nei, ja, nei, det er jo når jeg er i sånne festlige lag at jeg får lyst til å danse, ikke når jeg ser flinke folk på riksscenen. Liksom. Men hva skulle man gjort da, hvis man skulle tenkt at liksom, hvis man hadde et ønske om at flere skulle danse pardans for gøy i liksom, sosiale lag? Ja, altså jeg er helt overbevist om at det må være at det er, finnes den arenaen for å danse på fest. Ja, for den finnes jo ikke lenger. Ikke her. Nei, eller den finnes ikke, altså ja. Ja. Hvorfor finnes den ikke her da? Det arrangeres ikke den type fester med den type musikk. Det er jo det enkle svaret, men grunnen til det, ja. Det har kanskje, vi har jo pratet om det før, men det har kanskje vært et litt like, rekrutteringsglipp, eller en sånn glipe, der det ikke er
der det liksom ikke har vært så mange som har for eksempel vært med å spille i spillemannslag, som er liksom den kanskje første naturlige gruppa til å spille på den type dansfest da. Mm. Ja, det skal... Nå bare tenser høyt. Ja, det er jo så klart flere ting. Men ja, skal... Og så er det jo noe med liksom den mot, altså mote i danseverden og holdt opp å si da, det som er liksom populært og det som er stort akkurat nå, altså det kommer jo impulser fra hele verden, skulle du si, hit også, som på en måte påvirker jo ungdomskulturen for eksempel. Da. Ja. Og det har jo noe å si for det videre som skjer, for hvis ungdommene ikke går på en sånn dansefest, så, ja, ikke sant? Så blir den jo ikke levedyktig heller. Nei. Men det finnes jo dansfester her fortsatt. Det er jo en del til kulturen. Mm. Dans på lokale... Ja, for det er sånn vår foreldregenerasjon. Det er veldig naturlig for dem å danse pardans. Mm. Kanskje da mer til sånn svensk topp enn rundom. Men, ja, men det er jo de her 1900-tals dansene da, som det heter i sånn, på sånn fagspråket. Mm. Med liksom tango og swing og... Mm. Onestepp, som det heter. Onestepp? Trykkare. Ja, svenske dugg. Ja. Altså, den kulturen finnes jo her fortsatt. Da, det gjør det. Så jeg tenker at arenan er der, og så kan man bare snikinnføre en regnlender og en rundom inn i og med. Snikerundomifisering, er det? Ja, det driver vi med. Jo, men det er jo litt slik, og det der med liksom sving og sånn kan jo ofte være populært, da, og ulike svingformer også, som kommer fra andre plasser. Altså, det er jo... Ja, Lindy Hop for eksempel er jo en svingform som mange driver med, men det, det må ha den arenan hvis du skal utøve det da, i et sosialt samverd, liksom, den sosiale biten. Altså jeg mener at du kan arrangere 1000 kurs i Pulse, og så... Det hjelper jo ikke det hvis du ikke kan bruke det. Nettopp. Så, Men hva tenker du om liksom, det tradisjonelle liksom, danselaget, eller danseringen? Er det... Er ikke det like aktuelt lenger som det var? Eller? Er det det tror jeg, det tror jeg varierer veldig hen hvilken bygd du er i. Mm. Det tror jeg er veldig store forskjeller rundt omkring. Mm. Men det kan jo tenses at... For det er jo helt fantastisk å kunne møte en gjeng med andre som liker å drive med det samme en gang i vekka, og danse og spille. Ja, man møtes jo og gjør mye annet rart en gang i vekka, liksom, så hvorfor ikke danse? Mm. Så det kan jo være at det kommer til å fortsette å gå i bølger, da. Mm. Ja, absolutt. Og så er det jo noe med den der, hvis vi skal prate om Herat, da, i Trysil og Engdalen, så er det jo noe med den der, at den merker jo litt at, liksom i fare for å tråkke på noen tært, men han merker jo litt at dem som var gamle da jeg var lite, det er fortsatt dem som er gamle nå. Altså, det er liksom de samme, folkene som er med. Så sant? Her har det ikke vært sånn voldsom rekruttering? Og det mangler det der glipe da. Det er liksom, altså jeg var på dansetur med danselaget hjemme, liksom, der jeg var yngst, og pappa var nest yngst. Ja. Og det er... Høres det kjent ut, Sigrid? Ja. Det er ikke fantastisk. Det er jo det. Men det er jo helt topp, og liksom, jeg elsker jo den der delen med at vi kan være på tvers av generasjoner. Det er jo fantastisk at pappa kan danse med barnebarnet sitt på to, liksom, og det er jo magisk. Det er jo kjempeartig. Men vi mangler flere til dem som er jevngamle med våre foreldre. Ja. Det er kanskje den gruppa den som... Den generasjonen mangler. Ja. Mm. Og Østland. Det er lettere å få med, liksom, hvis generasjonen over er med, så er det lettere å få med generasjonen under, tenker jeg da. Ja. Men må man gjøre noe med musikken eller dansen i seg selv for å gjøre den mer liksom, aktuell for yngre generasjoner, eller er ikke det det står på? Jeg legger merke til at når en gang folkedansen skal opp på en scene, og for så vidt over folkemusikk, så er det ofte at det, liksom, man gjør noe mer med det, man blander inn andre sjanger, eller man arrangerer det mer, eller det har fått meg til å danse folkedansbaserte forestillinger i Norge har ofte vært sånn, enten er det med noe teater, eller så er det du tar inn elementer fra andre type dans, eller det er noe annet type musikk, altså du gjør liksom noe ekstra med det. Vi kan jo begynne med det, hvorfor gjør man det med en gang det skal opp av i scenen? Det vet jeg ikke om det er noe sånn gøtt svar på. Eller sånn. Altså jeg tenker at med en gang det skal være et publikum som skal se på, og det er liksom det er den handlingen det publikum gjør, det er å sitte og observere det som skjer på scenen. Mm. Så
så må det jo formidles noen ting, på en måte. Mm. Mens når det som skjer er du tar del i det aktivt ved å danse, mm. så er jo det nok i seg selv. Ja. Nå er jeg litt på tynn is. Men jeg tror jo akkurat det du sier nå, det er jo litt av grunnen til at det er flere som lager folkedansforestillinger i dag som er interaktive. Nettopp for å få publikum til å kunne kjenne den her vinden som kommer til at folk danser forbi, eller kjenne på musikken, eller være så nær danserne, at du liksom kan ta del i den opplevelsen de har til å danse sammen. Mm. At liksom det her interaktive i danseforestillingene som skjer i dag, er liksom, tror jeg da, at intensjonen med det er nettopp å liksom komme litt nærmere den her dansefestfølelsen, hvis det går an å si. Ja. Og det, de gjør jo noen ting med dansen da ofte, men liksom, ja, jeg tror det. Det er et forsøk på å ta folk inn i opplevelsen, at ja. Man ikke bare blir en passiv. Ja, og vise også at alle de der små, artige og kule, finurlige nyansene som vi har i folkedansen, da, som det går an å bruke. Men dere går kanskje litt sånn i motsatt retning, på en måte? Ja. Mm. Ja, vi gjør jo det. Vi har jo liksom lyst til å, eller vi har en tanke om vi greier det er en annen ting, men vi har jo en tanke om at vi vil bruke liksom dansen slik vi kjenner den da. Og så blir det jo, altså jeg mener, vi skal være to aktører på den scenen, og Sigrid skal spille, mm. sånn at den der pardansen som jeg skal danse alene, er liksom, det skjer noen ting da. Ja, det blir et visst kreativt element i. Ja, ja det blir det. Mm. Sånn at det blir jo ikke dans på lokalet i 45 minutter. Det blir det ikke, men vi har jo ingen planer om å trekke inn andre element. Sånn. Nei, altså det er å blåse opp detaljer i ja, den lokale tradisjonen, og runde om vi skal gjøre en 20 sekunders dans til 45 minutters forestilling. Bare glede seg. Sakte TV. Sakte TV. Nei, men det er egentlig det. Zoom inn, blåse opp, ja. Sette fokus på. De detaljene som vi liker og synes er spennende med rundommen da, og liksom se, altså litt av målet vårt også er jo liksom å se, altså et mål er jo selvsagt å lage forestilling basert på rundom, men et annet er jo å se, går det an å liksom lage en nerdeforestilling som skal på en måte være underholdning? Ja, at man, ja eller at det er, trenger ikke å bare være interessert i rundom for å få noe ut av det. Nei, det trenger du absolutt ikke. Men vi har jo liksom et fokus på at vi skal, altså, vi er veldig opptatt av liksom det mangfoldet i dansen. Mm-hmm. Variasjonen, og, ja, som rundommen. Både i dansen og spillet. Yep. At det er en rik variasjonsmulighet da. For det er jo slik, nå har vi pratet om det, at nå er det mye jeg og Inga er litt alene om å være av. Å spille og danse denne tradisjonen i vår generasjon. Hvordan, det har jeg tenkt mye på i hvert fall, hvordan kan jeg best mulig formidle all den variasjonen og hele det mangfoldet som finnes i musikken, hvis jeg alene skal videreføre en tradisjon? Da. Det er ingen liten oppgave det. Nei, og jeg tenker at da må man sette fokus på det. Mm-hmm. Alle disse detaljer og løfte fram alle de variasjonene som finnes i dansen og musikken. Det må jobbes med. Mm. Tenker du på, om det på samme måte? Ja, det gjør jeg. Og det er jo det samme, at jeg liksom er litt alene om å videreformidle i vår generasjon da, nå. Liksom. Og det som vi snakket om tidligere, at det der ansvaret, eller følelsen av det, og det å vise den variasjonsmuligheten som finnes, den er jeg jo så veldig opptatt av. Samtidig som jeg personlig tar jo noen valg, og de valgene får jo konsekvenser for det som andre får lært da, på en måte. Bra eksempel er at alt jeg kan om Egners musikk har jeg lært fra Sigrid, liksom. Ja, kanskje alt er fred, nei. Jeg har jo funnet på alt, for alt jeg vet. Ja. Nei, ja, men ikke sant? Det, ja. Og da er det viktig for meg at jeg kan lære deg leker etter ulike spillemenn, med ulik type karakter, og vise hele den bredden som finnes i den musikken, at det ikke er rundom spilles bare på den ene måten, nei. I det ene tempoet, på den ene lengden, nei. Og de 7 låta. Mm. Det er liksom, jeg må kunne alt. Ja.
Ja, men det litt slik, fordi at det har jo vært litt sånn, altså jeg spiller jo også fele, så jeg har jo også spilt mye som liten, holdt jeg på å si, og hele veien da. Og det jo litt slik at det finnes jo veldig mange rundnummer som det går an å spille, men jeg kan kanskje 10, eller har kunnet 10 ja, hele det, veien liksom. Så det har liksom vært et stønn nå kanskje at repertoaret har vært litt sånn innsnevret, kanskje? Og at dere nå på en måte må gå litt lengre bak i tid for å finne hele bredden og den fulle rikdommen, liksom. Og kanskje litt det samme med dansen. At der finnes det masse mer man kan bruke. Men det kanskje bare et resultat at det ble færre folk som drev med det, på en måte. Og da ja, og så er det jo mindre mangfold. Ja, og så er det nok også litt den der, det der med å ta valg, da. Fordi at dem som har, dem som står for at vi nå faktisk kan drive med dette i dag, at vi har lært til noen som lever, det det jo på en måte tradisjonsbærerne våre i Trysil Engdalen som har æra for. Og det vi jo utrolig glad for. Og så har jo dem også tatt valg i sin prosess, sant? For å liksom spre det mest mulig utover, da. Flest mulig skal lære å spille og danse rundt om, så har de gjort seg noen valg som vi nå på en måte er veldig glad for at de har gjort, slik at dansen har vært spredt utover og mange kan den, samtidig som vi jo ser at de valgene har kanskje en konsekvens for mangfoldet. Da. Ja. Og så kan vi nå på en måte bruke det som vi har lært til dem, og så spe på med ting vi finner ut gjennom arkivopptak, og så liksom løfte det enda mer, da. Eller brette det utover på en måte. Og så spørs det jo liksom, vi kan jo ikke forutse hvordan det sier ut om 30 år når vi har drivet med dette en stund, og hva slags konsekvenser våre valg har fått. Sant? Det skjer jo noen ting hele veien, som jo veldig spennende og skummelt samtidig. Hva håper dere skal skje om 30 år da? Da ønsker jeg meg at det fest på lokalet, sånn at jeg kan gå og danse og spille, kose meg i lag med arefolk som driver med dansen og musikken vår, i flere generasjoner fortsatt. Det ønsker jeg meg. Det hadde vært veldig stas hvis vi klarer det. Er du enig i det, Sigrid? Ja, det synes jeg var et bra svar. Det er ikke noe bedre enn det. Ja, nei, men skal vi slutte på en håpefull tone der? Så kan jo dere gi meg et lite krasjkurs i rundom etterpå. Ja, det skal vi få til. Ja. Bra. Sigrid og Inga, takk for at du kom til Folkemusikkpodden. Takk for oss. Takk for oss. Ha det bra.